And now we can look forward to hearing a piece from the youngest Norwegian champion in slam poetry. She gets her inspiration from Bob Marley and Martin Luther King. She uses French, English, Creole, and Norwegian to showcase her roots through the spoken word. Welcome to Sara Ramin Osmundsen. Hi. Jeg bor I en verden der tusen solsikker kikker mot sola. Sola skinner og kysser min hud. Jeg bor I en verden der Gud har forskjellige navn. Fra havn til havn, fra munn til munn, fra favn til favn. Og Guds navn har vært skjold. Og I Guds navn har vært vold, voldelig sannhet og I sannhetens bunn. I sannhetens grunn så tror jeg det snakk om samme Gud. Samme kraft som lager kjærlighetssaft. Jeg bor I en verden der man kan lage saft av apelsiner, klementiner, jordbær og mandariner. Jeg bor I en verden der folk trenger tolk, fordi folk snakker I 10.000 tunger. Jeg bor I en verden med 10.000 millioner unger. Unger som ser, unger som ler, unger som kler denne verden der tusen solsikker kikker mot sola. Sola skinner og kysser min hud, og min hud, den brun I sommer. Og når vinteren kommer den beige en hiver, presque blanc comme la neige, sacré manège, der alt I forandring. Og ingenting samme ting, og sanne ting føles. Og vonde ting føles. Og onde ting gjennomføres, ja. Jeg bor I en verden der en liten jente skriker, mens beina hennes spriker. Og en mann liker å trenge inn I hennes kjød. Jeg bor I en verden der noen tenker at kun død, vil være deres paradis. Jeg bor et paradis, og jeg bor et helvete. En verden med mørke, med tørke, der folk tørker tårer, folk sårer, folk bærer deres døde på bårer. Oh, Maloya, Maloya. Under svart stjernehimmel. Jeg bor I en verden med svart stjernehimmel. Svart, stille, stjernehimmel. Og det vrimler mygg, og det vrimler fluer, og det flyr duer. Due, du der oppe som ser ned, vi tegner deg, og vi skriver fred. Men fred har ikke enda kommet her ned til en verden der tusen solsikker kikker mot sola, sola skinner og kysser min hud. Jeg bor I en verden med skyer, med fjell, med land og med byer. Jeg bor I en by som et fengsel av betong, der naturen har fått en rar fasong. Jeg bor I en by som 22. juli kjente en dyp smerte. Jeg bor I en by som 22. juli fikk et nytt hjerte. Jeg bor I en by som lider, en by som spider, en by som aldri stanser, en by som danser. En by som chiller, en by med grenser som skiller og stenger og grenseløse måter å sløse penger. Jeg bor I en by som forurenser. Jeg bor I en verden som forurenser og som renser min sjel I magiske stunder. Men den skitner min sjel av alt for mange grunner. Men det I denne verden jeg bor. Og det I denne verden hun skal vokse. Og bli stor. Denne verden der tusen solsikker kikker mot sola. Sola skinner og kysser min hud, og hver dag så ber jeg til min Gud for denne verden jeg bor. I hvilken verden det du bor? Takk for meg.